Når jeg ikke er her, så liker jeg å se på sport på TV. Jeg liker også sånne hjemmevideoprogrammer. Jeg ser av og til på franske filmer. Eller skrekkfilm. Eller dyreprogrammer, det liker jeg. Dying elephant on the Serengeti. Jeg har valgt de TV-kanalene jeg trenger. Og det er alt jeg betaler for.